Det her i skogen jakta på den gode klangen starta. Men hva har kissebærtre med god klang å gjøre? Naturen er kunstens verkstad, sa Edvard Munch. Og det finnes musikk i dette kissebærtreet. Dette kirsebærtreet har tørka i 60-20 år, og det skal bli til en viktig del av et musikkinstrument. Jeg bruker båndsag og maskinhøvel i tilskjæring og avretting. Og etter å ha talt over fingrene mine, går jeg opp på verkstaden. Og ja, det skal bli til halsen på en spansk gitar eller klassisk gitar, eller en nylonstrengsgitar. Sånn som mange har hjemme i stovet si, nesten. Det er musikken og musiseringen som er målet med bygging og spilling for meg. Samtidig er det dette her jordnære, det å hente ut og sage til, tørke og tilpasse, så bygge og til slutt å spille denne helheten. Eller det å bygge min egen klang, så å si. Godt og skarpt verktøy i halve jobben. Det hender at jeg er i bruktbutikker på leit etter gammelt verktøy, fordi det heller bedre på skarpheten. Det verktøy jeg bruker mest er svært enkelt, men effektivt. Høvelstål, stemjern eller sikling, som her. Og alle byggere prøver å sette sitt særpreg på instrumentet, som her i design og utforming av hodet til stemmeskruene. Rosetten er en slags dekorasjon rundt lydhullet og er et slags kjennemerke for den enkelte bygger. Gran fra Alpene, Sveits, Østerrike eller Italia er òg viktige treslag til instrumentet. Jeg bruker bl.a. pæretre og epletre eller alm fra garden der jeg kommer fra. Bruker de naturlige fargene i treet. Resonanslåtet er det viktigste komponenten i gitaren. Det må justeres og intoneres individuelt for hver gitar. Tjukkelsene er viktige, i tillegg til avstivingen med hjelp av trespiler på innsiden. Disse blir gradvis redusert til låtet får den rette spensten. Og forskjellen fra en god gitar til et mesterstykke kan stå om bare en håndfull høvelspon. Well, beginning of the 18th century, the funny strut in the little bars they are fixed to the soundboard came into being in the Spanish guitar. That allowed the soundboard even more freedom to vibrate. It produced, enhanced the resonance of the instrument because the body was light and it created another resonance. The Spanish instrument maker understood
the possibilities of the freer soundboard than the one with the Strats. Spanjolen José Luis Romanillos, den mest renommerte byggjaren av spansk eller klassisk gitar under 40 år. Og en tid i min karriere så eide jeg en José Romanillos gitar og hadde mange gode konsertopplevelser med den. Ble selte på grunn av skral studentøkonomi og har angret det salget siden en gang. I dag er de samleobjekt og svært dyre disse gitarene. Kunne jeg klare å nærme meg den klangkvaliteten ved å lære å bygge hos han? Da må jeg til kilden. Gitarens heimland. Spania. José og sønnen Liam har i flere år hele mesterkurs der en lærer å bygge gitarene etter deres prinsipp. Alt jeg trenger vite om gitarbygging, lærer jeg her. Liam bygger i dag Romanillos-gitaren i samarbeid med faren, og her monterer han baksiden av gitaren etter prinsipp av Antonio Torres, som var den moderne spanske gitaren sin far. Treplaten i en gitar er bare rundt 2 millimeter tjukke. Presset fra tau her er svært stort. Og hvis den gjør feil her, så er det faktisk fare for at gitaren kan kollapse. Are you ready? I'll just do a little thing. This is cutting. This is scratching. Mm-hmm. So what's the difference? I mean, the difference is that scratches and that cuts. José sin teknikk er basert på bruk av håndverktøy som han ofte konstruerer og lager selv, så denne. Este de marfil de mamut que tiene 5000 años. Este trocito. Disse spikerne heller gripebrettet på plass under liming. Ibenholdt de fra Asia eller Afrika trengs til gripebrettet. Snart skal metallbondo på plass i disse små spaltene på tvers, som blir merket først med skalpell og deretter saget ut med finsag. Et nøyaktighetsarbeid som går på tidels millimeter presisjon. Alt sammen for å oppnå så god intonasjon som mulig. Jeg bruker bare lim som blir glassharde når han torker. Fiskelim eller annet spesiallim. Vanlige trelim kan bli for elastiske og virke hemmende på resonansen. Første gitar er ferdig. Leter bra, men en ny gitar den må spilles inn over tid og vakner først til liv etter måneder og år med øving. Lim skal herdes, treet skal tåle tørke og fukt, varme og kulde, og selv om jeg lager gitarene etter Romanillos metode, så leter alle gitarene individuelt.
Autentiske og tradisjonelle arbeidsmåter er Romanillo sin filosofi. Et eksempel er her, hvor man bruker eggekvite på granlåkje for å forsegle poren så skit og støv ikke trenger inn før lakken skal på. Limen og lakken, ja, absolutt alt i gitaren er av organisk materiale, og vi arbeider med teknikker som er flere hundre år gamle. Hammerslag på gitaren skaker nervene litt. Et feilslag og mange vekers arbeid kan være spolert. Og José demonstrerer her hvordan en setter inn bondo på gitaren. You check it. Don't, when you hit it, don't hit it. Don't hit it over the edge, because you put the fret that way. Okay, you got the guitar? I got the guitar. Perhaps a hammer with a bit more rounded head is better. You have to be careful not to do this or to do this. Yeah. Okay? José Romanillos er en skatta foredragshaller og har gitt ut bøker og artikler om spansk gitarhistorie. This instrument need a museum. 1706. Han har også i årrekke arbeidet for etablering av et spansk nasjonalmuseum for gitaren. Og i verkstaden sin i Girosa har han en verdifull samling eldre og nyere gitarer som er et museum i seg selv. Samtidig er jo verkstaden et mekka for gitarrister og gitarbyggere fra hele Vero. Og her får jeg et sjeldent høve til å spille på en José Romanillos gitar, som jo er inspirasjon for alt mitt gitarstrev. Dette er gitarbyggersnop, gran av beste sort, som danner grunnlaget for José og Liam sine mestergitarer. Gitarer bygges også med sedertrelåtje, som gir gitaren en annen grunnklang, men den oppnår ikke den karakteristiske klangen i en Romanillos gitar med bruk av sedertre. The point is that this wood is tensile and thick, so I don't really know what we're going to leave with my cedar. I know exactly what to do. You got a good scraper, so you could use it as well. Halsen den utformer jeg slik at den passer best mulig til den som skal ha gitaren. Kirsebærtre i gitarhalsen er utradisjonelt, men samtidig det er en måte å utforske klanglige muligheter på. Resultatet er jo ofte summen av valg. But it's really now you could write your name in there. That's beautiful. Can I buy you a guitar? På en fabrikk blir alt lagt likt fra gitar til gitar. Men håndlaget gitar så tar hensyn til hvordan materialet er, og da særlig lokket på denne gitaren her. Og så pussen og lager til i de forskjellige sånn at det skal være bra klangmuligheter i alle frekvensområdene. På en gitar så har den da kan ha en veldig spiss klang, og den kan ha en veldig myk klang med samme tonen.
de mulighetene ligger i instrumentet. At du kan spille veldig spist, og du kan spille veldig mjukt og varmt. Så hvis det er godt gjort, hvis det er godt handarbeid, så har det veldig mye å si overfor klangen. Alt henger nå veldig nøye ihop, at gitaren er vakker å se på, at den er veldig proporsjonert. Materialene er perfekte. Det er helt avgjørende. Og ikke minst at den som arbeider med dette her, vet hva funksjon alt har. Han kjenner hver minste nyanse i det han gjør, som klang. Og det gjør Egil. Gitarklangen endrer seg noe med lakering. Den vanligste metoden er fransk polering, som kan bestå av opp til 10-15 lag med lakk. Og i mellom hvert lag så må jeg pusse litt tilbake for å forberede til neste lag. Så dusjer jeg ned veggene for å få et så støvfritt rom som mulig. Og skjellakk oppløst i sprit blir fylt i en ulldott som blir pakket inn i en klut. Og lakken presses ut gradvis med jevne bevegelser. Skulle tatt strengen av, men det er spennende å følge med utviklingen av instrumentet i denne prosessen. Jeg er nødt for å spille litt innimellom. Etter mye bygging og lakering, så er fingrene litt stive, og det tar tid å få smidigheten tilbake. Som her, så er venstrehånds gymnastikk for å styrke og øve opp fleksibiliteten i hver finger. Uavhengighet mellom fingrene i høyre hånd er svært viktig i klassisk gitarspill, spesielt i solostykket. Tommelen, så er en stor og tung finger, den trenger ekstra øving. Først litt sakte. Doble anslag. Litt fortere. Og så skal det låte sånn. Melodilinjen her, den spilles bare på én streng. Og derfor så lytter jeg nøye etter kvaliteten eller klangen i akkurat den strengen. Ja, her er vi. Det er vi som spiller i denne filmen, og den norske gitartrio som består av Øyvind Lyslo, Njål Vindenes og jeg selv, Egil Haugland, har spilt i lag i over 20 år. Og i dag så spiller vi på gitarer som jeg har lagt, og vi skal nå øve til en ny runde med konserter. Å arbeide med tre og transformere dette fra råmaterial til musikk er fascinerende.
fra skog til scene om du vil. Så har jeg funnet den gode klangen, eller har jeg bygd min egen klang? Kanskje, ett er for sikkert, at dette faget det blir en ikke utlært i. Dette er livslang læring.